Når man skal bukne eller tørke fisk, henges fisken på hesje eller flatgjell. Sperring skjer ved at man parer to jevnstore fisker med å slå en ring av egnet tråd rundt sporen, slik som vist på video. Sporene tvinnes til de sitter godt, og fisken henges over en råvedstang. Råskjæring betyr at fisken splittes, men henger sammen i sporen. Den henges deretter på råvestang på gjell, eller på strenger på hesje. Det kritiske med råskjæring er om den blir skåren riktig oppe ved sporen. Vær særlig nøye og oppmerksom på det.